En, to, kjør! Vara Særesløp 2012 åpner galopp for tre Helin Jerva. Det nummer 4 STCC Faxas til det. Utenfra kommer nummer 6 Feset Stina. Galopp leder for 7 med Melita. Tre Helin Jerva opplever stoppe mye. Nummer 9 Ernste Vilja galopperer. En på den første svingen, 4 STCC Faxa I føringen. Og så nummer 14, Pirodi, har tatt mye til å begynne med. Galper også 6 Feset Stina. 4 STCC Faxa I føringen her med seien Jervse Melinda. Deretter som tredje, nummer 2, Lisje Eldin. Deretter 5 Antarita på vei frem. Innvendig så nummer 12, Stumne Ronja. På gang lenge bak nummer 13, Odine UN. Og så nummer 8, Eldin har åpnet bra. Vi kommer opp den første 5, går etter 32,7. 4 STCC Faxa der fremme, 5 Antarita utfordrer. Vi har sporene fortsatt rett nå, dine UM og nyttvendig 8, Voye Eldina. I ledryggen nå nummer 4 STCC Faxa og 5 Antarita overtar. En tredje innvendig da på nummer 1, Jørse Emelinda bak den. Så har vi nummer 2, Lysje Eldia bak den, nummer 12, Stomner Anja. Fortsatt uten rygg, 13 Odin UM som bak seg 8, Voye Eldina. Bak den så har vi nummer 11, Vital Chanel. Fjerde utvendig sitter nummer 10, Rapina, som bak seg 15, Søreng Spika. Nærmer seg velter også 14, Perodi, som har gått en svettrunde. Første 1030,7. Runden igjen av Vinvara Særesløp 2012 med Tom Erga. 5 Alm Tarita nær fremme. 4 STCC Faxa I ryggen. 13 Odin UN utenfor den. Han utvendig 8 Voildina. 3 utvendig 11 Vital Chanel. 4 utvendig Tira Pina. 5 utvendig 15 Søringspika. 6 utvendig 14 Pirodi. I ledryggen 4 STCC Faxa som bak seg en Jerusalem Linda. Som bak seg har to Lysje Eldi. Bak den så har vi 12 Stumne Ronja. Deretter 6 Feset Stina. Så nummer Nyhjørnste Vilja på lengden ned til 3 Helin Jerva. Ut på siste langsiden med 5 Antarita, 13 Odin UM utvendig. Så angriper nummer 8 Voildina. Med I spoen 11 Vital Chanel, med I spoen 10 Rapina, 15 Søring Spika. Full fart derfra med nå 5 Antarita, trekkes av 13 Odin UM lenger ut 8 Voildina. Deretter 4 STCC Faxa, nå Jan utvendig. Frem til lederyggen 1 Jause Melinda, 1530,4. Med 5 Antarita litt på vikene fra 13 Odin UN, sterk utvendig lenger ut 8 Voildina, der et 4 STCC Faxa forsøker 11 Vital Chanel, 10 Rapina, 15 Søring Spika. Fortsatt nummer 13 Odin UN der fremme, 1 5 Antarita I Shami, 8 Voildina fortsetter fra marsjen, 10 Rapina angriper forfylt via fjerde med seg 15 Søring Spika. Ut mot oppløpet, det 13 Odin UM mot 8 Voildina. 13 Odin UN, 8 Voildina. Så kommer 4 STCC Faxa bak fra 10 Rapina, lenge bak 15 Søring Spika. Med også nummer 3, Tolisje Eldi. Det bytter for mange. Nummer 4 STCC Faxa I ferd med å sette inn en smell sammen med Lars Hammarkolde. Det blir 4 STCC Faxa som vinner innværes æresløp foran 2 Tolisje Eldi. 3-15 Søring Spika. Leitrippel. Hest nummer 9, Jørnstuvilja, var diskvalifisert for galopp.